Takk, president. Jeg vil berømme interpellanten for å ta opp et særdeles viktig tema og til rett tid. Og la meg aller først også si at det er all grunn til å gi ros og honnør til den innsatsen politiet gjør innenfor de rammer politiet har. Så merker jeg meg for så vidt med en viss overraskelse at interpellantens innlegg også tolkes på en måte hvor man fra regjeringspartiene går i forsvarsposisjon. Det overrasker meg. Jeg trodde faktisk dette temaet var så viktig at her måtte man være åpen for å høre alle gode innspill og synspunkter med et åpent sinn og være villig til å se på alle muligheter for å gripe fatt i dette og for å redusere problemet. Voldtektsutvalget fra 2008 er nevnt av flere, og vi kan altså dessverre konstatere at mange av de tiltakene ikke er satt ut i livet, og at det da nylig er fremmet en ny handlingsplan fra statsråden, som vi naturligvis skal ha store forventninger til, og som er et positivt tiltak i seg selv. Men det er også viktig å huske på at når vi skal gripe fatt i et tema som dette, så må vi ha et bredere perspektiv. Erfaringene fra Stavanger har lært oss mye. Justiskomiteen, som flere har vært inne på, har vært og besøkt politiet der og fått en god innføring i erfaringene. Den brede mobiliseringen, det synlige politiet, det gode samarbeidet og dialogen med innvandrermiljøene, bruk av ny teknologi og ikke minst et bredt lokalt engasjement som i sum har gitt et godt resultat, og at kvinner og menn i Stavanger kan føle seg tryggere enn det de var tidligere. Men for å få til det, så er vi altså avhengig av at myndighetene tar de nødvendige initiativ, legger forholdene til rette og stiller ressurser til rådighet. Og det å utnytte mulighetene i en større grad enn det vi kanskje har sett hittil, er noe av Høyres hovedbudskap. Det at politiet er til stede når behovet er størst. Det blir jo, ganske vanskelig, og i hvert fall utfordrende for politiet når vi ser at i de fleste politidistrikt, 21 av 27 politidistrikt, så går politidekningen ned. Og vi fra Høyre har fremmet forslag flere ganger om bruk av politiressursene ved å utnytte politiets seniorer bedre, ved å konvertere bruk av de sivilt ansatte i politiet til å frigjøre politikraft. Vi har blitt nedstemt. Vi må også se dette på etterforskningssiden, ved at vi må åpne opp for større kapasitet og raskere analyseresultater når det gjelder DNA, men møter en dogmatisk motstand i forhold til å bruke private, godkjente tilbud på det området. Og jeg vil også i den sammenhengen nevne det som man fra det juridiske fagmiljøet peker på, at lovverket i gjeldende straffelov kanskje ikke heller er godt nok til å møte dette på en, la oss bruke ordet, adekvat måte i rettssystemet. Så temaet er viktig. Oslo er hardt rammet. Vi har alle et betydelig ansvar for å løfte dette fram, for å sikre hovedstaden og hovedstadens kvinner spesielt bedre i en sånn situasjon. Og nok en gang, takk til interpellanten, og de temaer som er mottatt av flertallspartiene som en mulig kritikk fra interpellanten eller fra Høyres talere på denne talerstol, det håper jeg virkelig blir tolket konstruktivt ut fra at vi ønsker å løse et alvorlig problem.